Det er kommet undertegnede for øre at det er oppstått søt musikk mellom en av den fasjonable familien Bridgertons døtre og en viss hertug. Det er ingen underdrivelse at disse to er et av London-sosietetens heteste samtaleemner denne sommeren. Og for de som er godt oppdatert på hertug Simon Bassett og Miss Bridgertons eskapader, ryktes det at hennes bror og Londons mest beryktede ungkar, vikomte Anthony Bridgerton, har planer om å slå seg til ro. Den som venter, får se. For nysgjerrige lesere som ønsker et innblikk i livet til de 8 søsknene Bridgerton, kan undertegnede avsløre at muligheten er nærmere enn du tror. Nå kommer hele 8 bøker om den ærverdige familien Bridgerton. Velkommen til Romantikk og begjær i 1800-tallets London. Ballet er åpnet.